Jeg kjente ingen som skulle begynne på samme studie som meg, så jeg grudde meg veldig til den første dagen. Men heldigvis så får man jo en faddergruppe med en gang, og den faddergruppa er man masse sammen med den første uka. Og alle i den gruppa er jo interessert i det samme, nemlig å få seg nye venner og bli kjent med nye folk. Så jeg synes egentlig ikke det var så veldig vanskelig å bli kjent med andre, fordi alle har lyst til å få seg nye venner. Og alle er veldig møtekommende og hyggelige, og har lyst til å på en måte bli godt kjent med de man skal studere med i mange år fremover. Så jeg synes egentlig bare det var veldig, veldig hyggelig. Og i tillegg så har man også faddere som tar vare på deg, så fadderuka og de første ukene på studiet er kjempehyggelige, og folk er veldig møtekommende.